Hvem slenger mest? I befolkningen så er det aldersgruppen, eller sånn som jeg, de som sier de slenger mest, det er en viktig påpekning. Det er aldersgruppen 25-39 år, det er de med høy utdannelse, høy inntekt. Ja, de som har dårlig tid, de som kanskje ikke har samme kunnskap om matens kvalitet. Man kaster basert på siste forbruksdato i stedet for å smake, lukte for å se om det er spisbart. De litar inte på sin näsa utan de kör på bäst före datum och så slängs det ut. Ja. Och det är de yngre som är yngre och välutbildade som slänger mer än en äldre och lågutbildade. Ja. Ikke nödvändigtvis låg, alltså högutbildade slänger mer än lågutbildade. Sån, men hvordan grupperna sånt totalt sett är sammanställd, det är lite vanskligt att se och sett på en och en faktor sån. Och vad ska man göra åt det här? Information är viktig. Kunnskapsbygning, men også endringer i forpakninger, gjøre forpakningene bedre tilpasset konsumenten, mer informasjon, mindre forpakninger for å unngå at de må kjøpe så store volymer. Så handelen skal lære seg rett mye mer om hvordan folk tenker, hvordan de har det, og hvordan de er? Ja, altså hele dagligvarekjeden må se hvordan folk faktisk i dag spiser maten. Vi har sett på det som skjer i husholdningen. I Norge så er vi 4,8 millioner mennesker. Vi spiser sannsynligvis 16 millioner måltider i døgnet. Hvor mange av dem spiser vi hjemme? Og hva spiller priset på roll? Om maten blir dyrere, skulle du være mer redd om den og slenge mindre? Altså det er nok forskjell på dyr mat, altså dyrt kjøtt og billigere mat, at man har tendens til å kaste billigere mat oftere, det tror jeg nok. For i Norge er jo kjøttet veldig mye dyrere enn i Sverige. Slenger nordmenn mindre kjøtt enn svenskene? Det vet vi ikke, men det er jo det som kan være interessant å se på. Hva tror du? Nei, det er jo... Ingen aning. Vi har ikke, altså vi så jo i analyser som vi har gjort i ett fall i hembyen vår at det var relativt lite kjøtt i forhold til det som du finner kanskje en del andre studier. Men ja. Det store svinet er når konsumenten slenger, men det finnes en annen side der borte der det produseres. Mm. Där är det stora svinnet också. Har handeln, tycker du, något ansvar för att jordbruket inte slösar med resurserna, för att nu inte prata om svinn bara? Ja, alltså alla de som kan påverka beslut om effektiv produktion har ju ett ansvar. Att man sänder de rätta signalerna bakover i värdekedjan, som vi säger på. Och väljer de riktiga leverantörerna, väljer de riktiga produkterna, med de riktige produksjonsformene, så er det klart at alle har et ansvar her sånn i forhold til